Ja, god dag, kjære seere. Vi ønsker dere velkommen tilbake til oss her i Frikanalen, til det vi kaller Trond Alis kvarter. Vi har fokus på samene. Det har vært samisk uke, samisk nasjonaldag. Da er det naturlig å ha et blikk på dette samene i Norge, og hvordan det har vært markert, blant annet av denne samiske uke, samisk nasjonaldag. Og vi vender blikket på en barnehage her i Oslo, Gamlebyen barnehage, som har markert samisk uke og samisk nasjonaldag. Vi vender altså blikket mot Gamlebyen barnehage, veletablert barnehage i bydel Gamle Oslo. Veletablert, ja, siden mange år, men likevel ikke helt som alle andre norske barnehager. Vi kan begynne med dette. Du kjenner vel formålsparagrafen til alle godkjente barnehager i Norge? Der heter det i paragraf 1 om barnehagens formål. Barnehagen skal bygge på grunnleggende verdier i kristen og humanistisk arv og tradisjon, slik som respekt for menneskeverdet og naturen, på åndsfrihet, nestekjærlighet, tilgivelse, likeverd og solidaritet. Verdier som kommer til uttrykk i ulike religioner og ulike livssyn, og som er forankret i menneskerettighetene. Dette er jo udelt bra. Grunnleggende verdier i barnehagene. Det heter også i paragraf 1a om særlige formål i en barnehage, at en privat barnehage kan bestemme verdiene i loven, paragraf 1, at det ikke skal forankres i kristne og humanistiske tradisjoner og arv. De kan være forankret i annen tros, arv og tradisjon. Gamlebyen har verdier forankret i islamsk tro og tradisjon. Verdiene selv, grunnlaget, må være det samme i alle barnehagene. Og vi repeterer det. Respekt for menneskeverdet og naturen, på åndsfrihet, nestekjærlighet, tilgivelse, likeverd og solidaritet. Grunnlaget, de grunnleggende verdier for enhver barnehage i Norge, også for Gamlebyen barnehage, en islamsk basert barnehage. For dette er verdigrunnlaget også for Gamlebyen barnehage, en barnehage bygget på grunnleggende verdier i islam, verdier som i andre trosoppfatninger og religioner. Barnehageloven med forskrifter sier: barnehagen skal ta hensyn til samiske barns språk og kultur. Og i rammeplan for barnehager slås det fast at barnehagene skal gi barn kjennskap til samisk språk, kultur og tradisjon, og kjennskap til nasjonale minoriteter allment. Men nå gjelder det altså samiske barn, samisk kultur, samisk språk. Gamlebyen barnehage har markert dette, og vi kan bare referere til en oppsummering etter samisk uke i Gamlebyen islamsk baserte barnehage. Det heter: denne uken jobber alle avdelingene med samisk kultur. Vi skal kose oss med forskjellige aktiviteter knyttet til samene. Barna har vært med på å sette frem konkrete fra samisk kultur. I forming har barna klippet og lint bilder, og i samlingsstund hører vi på samisk musikk og joik. Barna har lært å telle til 5 på samisk, kommer til å fortsette å ta i bruk tellingen videre i året. Alt dette har de gjort i forkant av samefolkets 6. februar, nasjonaldagen. Likku beivlin, heter det. Gamlebyen barnehage
islambasert barnehage, markerer samenes uke, samenes nasjonaldag, og gjør det med aktivt arbeid i barnehagen selv. Vi har fått noen bilder som viser aktivitetene. Samiske farger, samiske former. Barna i barnehagen er aktive. De jobber også med et annet moment, reinsdyrflokk. Og vi refererer fra referatet fra ledelsen i barnehagen. Samene driver med reindrift, og vi har derfor brukt mye tid på å snakke om hva reinsdyrene blir brukt til. Vi har brukt natur og gjenbruksmaterialer til å lage deler av vår egen reinsflokk, heter det. Her igjen eksempel fra barnehagens arbeider. Reinsdyr. Barna lager reinsdyrmodeller av gjenbruksmaterialer. Takk til Gamlebyen barnehage, som har fokus på samene, en viktig minoritet i Norge, urbefolkningen i Norge. Slik bygges opp toleranse, håper vi, respekt for andre grupper. Takk til Gamlebyen barnehage. Og til sikkert mange andre barnehager som gjør det samme, setter fokus på samene med respekt. Takk til dere som har fulgt oss. Velkommen tilbake til oss, Frikanalen, Trond Alis kvarter.